begrepene er fortsatt ikke godt nok kjent i den norske befolkning eller i utlandet. Det må bringes frem nøyaktig hva barnevernet gjør og hvordan de gjør det. Demonstrasjonen her i dag er et bidrag til å få det norske folk til å våkne og å sette seg inn i ordentlig hva som foregår i barnevernets regi. Det blir taler med konkrete eksempler, blant annet, og et lite tog ned Karl Johan og opp igjen. Og så blir det da, i forbindelse med toget, en liten pause med noe uformelt prat folk imellom, og et glass med jus å få. Velkommen. Welcome to this demonstration today. Just like previously, the demonstration is about Norwegian child protection, barnevernet, their abuse of children and families. The abuse is still not well enough understood, neither in Norway nor abroad. Exactly what barnevernet does and how they do it must be revealed in detail, and this demonstration today is a contribution to making the Norwegian people become interested, wake up and see what kind of actions barnevernet carries out. There will be speeches with some concrete examples, a little procession down Karl Johan and up again. And in connection with the procession, there'll be a break with informal talk between people and a glass of juice, perhaps. The speeches today will be in Norwegian. For those who do not understand Norwegian, there is a text for the little video that we will be showing on the screen here. And we will be putting out videos later on YouTube with English texting. So, welcome. Our first speaker today is Arne Sæla. He's a lawyer, and I see him coming. Hey! Jens Karl, Kvanskam, ha det bra! Vi vet at det er mange barn som har det ganske vondt. Og til det så har vi barnevernet. De skal passe på at barn har det godt. Men det er blitt sånn i Norge at barnevernet påfører kanskje vel så mye lidelse som de påfører gode ting til barn. Og det er mange grunner til det. En viktig grunn er at de gjør så dårlig arbeid i barnevernstjenesten. De har for lite kunnskap, de har for dårlig opplegg, for lite erfaring, og derfor så blir det feil. Det er også veldig lite kontroll med barnevernets arbeid, slik at feil som gjøres av unge saksbehandlere ikke fanges opp fra barnevernet. Barn mangler rett og rettsvern. Kriminelle, de har ufravikelige og klare, presise regler som skal verne dem, at ikke de blir utsatt for justismord og slike ting. For barn har ingen sånne regler. De har bare en barnets beste, som er altså et ønske om gode ting, men ingen presis regel som ikke gir noen rettigheter. Det bør være et minstemål at barn har samme rettigheter som kriminelle har. Faktum er at barn stort sett alltid taper i konkurransen med andre. Spørsmålet er om vi voksne ville gi fra oss våre grunnleggende menneskerettigheter, så lenge noen sa at det er til vårt beste, og vi skal passe på at ingen gjør dere noe urett. Nei, vi vil ikke det. Se på dagen med PST som skal overvåke samfunnet. Amundsen, justisministeren, går ut og sier at det er ikke de snille, det var de slemme vi skal overvåke. Men det godtar vi ikke. Det er debatter i media. Når det gjelder barn, så er stort sett alt greit. Og derfor så blir rettsvesenet sin behandling av saker som de skulle behandle saker i en utopisk verden, i en verden hvor alle er snille med barn, hvor alle tar godt vare på barn, og hvor voksne setter sine interesser til side for å verne barna. Men slik er det ikke.
Faktum er at de voksne stort sett aldri setter barnas interesser før. Det gjelder både når man går til krig, når man fratar alene mødre inntekter, når man gir dårlig sikkerhet i barnehager og så videre. Så barn trenger klare, presise regler som verner deres rettigheter. De trenger rettsvern, og det har de ikke. Jeg skal ta frem noen enkeltsaker. Man kunne tatt mange. Problemet er at det er så mange saker, og de er så grusomme alle sammen. Og folk forstår nesten ikke at det er mulig, og derfor så er det også vanskelig å nå frem med budskapet, for folk ikke vil tro at det kan skje i denne. Det første eksempelet er en ung mor fra Tromsø. Hun har to barn, er på 3,5 år, og er på 2 måneder når barnevernet kommer og gjør et akutt vedtak og tar begge barna. Grunnen til at barnevernet kommer inn i saken er fordi et far til barna med rus og blir psykotisk. Mor har brutt med han, men han lager problemer for mor. Og der også kommer barna sin. Så drar de på hjembesøk til mor. I løpet av 2 timer så finner de da at disse barna har vært i livsfare ved 5 anledninger. Tidligere så har barna aldri vært hos legevakt, de har aldri skadet seg, for ingenting som tilsier at mor ikke tar godt vare på barna. Men det er da barnevernets konklusjon. I tillegg så er den 3-åringen han har hjulbein. Mor har fulgt opp dette med leger og alt som hun skal, og resultatet er at han kommer til å vokse det av seg, sier legen. Men barnevernet, de mener at det skyldes kostholdet, mitt hjulbein på grunn av kostholdet. Ingen barn blir det, men det mer til da barnevernet. Og så da fatter de akuttetak, mor får samvær i 6 timer i året. Det er i 2012, sagt noe med fylkesnemnda, sagt noe med tingretten, vi tar opp for. Så går saken sin gang da. Og det som skjer er jo at det er barnevernet som produserer bevisene, som skriver rapporter og så videre. Ofte så ser man at det er feil eller litt ryddig i rapportene. Men i denne saken her, så er det direkte forfalskede rapporter. Blant annet så er man jenter man prøver egentlig ikke vil hjem til sin mor. Som jeg er helt riktig. Barnevernet fortalte også fosterhjemmene. Vi ble plassert i 2 forskjellige fosterhjem. At mor var farlig, at hun kunne kidnappe barna. Farlig både for barna og for fosterforeldrene. For dette må tross at mor aldri var straffet. Hadde godt forhold til arbeidsgiver, godt forhold til venner, godt forhold til skole, godt forhold til... I 2014 så krev vi tilbakeføring, og barnevernet svar på det er krevet lukket adopsjon av den 3-åringen. Og når det gjelder den lille babyen som er ved 2 år, så mener vi skal reduseres til 1 samvær av 2 timer i året. Sommeren 2014 så behandler fylkesnemnda i Tromsø denne saken her. Og konklusjonen er lukket adopsjon. Mor skal ikke få se gutten på flere år. 6 timer samvær for den lille gutten. Dette vedtaket var fylkesnemnda. Det kommer samtidig omtrent som et samvær som mor skal ha da med 3-åringen. Og vi har ikke fått vedtak enda, men barnevernet har det. Så før samværet så kan hun sagt forandre en mor inn, og så forteller hun til mor da. At dette er siste samvær du får med ditt barn, fordi at vi har bestemt adopsjon. Den sakbehandleren som forteller en desto selv høy gravid har oppstått. Nesten ikke tro at sånn grusomhet var mulig, men slik er det. Og så tatt opp denne måten å gjøre det på med barnevernstjenesten etterpå. De tar ingen kritikk på det. Så anker vi til tingretten. Og det som har vært i den saken, det var bedt om en sakkyndig utredning til alle instansene. Men aldri fått medhold på det. Men i tingretten så bestemmes det at vi skal oppnås en sakkyndig. Og det skrives en veldig grunnig sakkyndig rapport. Og konklusjonen er at barna alle skulle være tatt. Det var feil med akuttetaket, det var feil i fylkesnemnd, det var feil i tingretten i 2012. Og at mor alltid hadde vært en god mor. Og at rapportene som sa noe annet var forfalsket. Konklusjonen var at 3-åringen skulle direkte hjem, mens den lille babyen som bare var 2 måneder da han ble tatt, og hadde hatt 15 timer samvær med mor på 3 år, skulle en gradvis tilbakeføring. Så kan man tenke at barnevernet da i Tromsø tenkte, dette må vi se nøyere på, kan vi ha gjort feil, vi må finne ut av dette. Men nei da, de krevde rapporten av avvist av tingretten, fikk ikke medhold i det, så saken gikk sin gang da. Under saken i tingretten så endrer sakkyndig sin oppfatning, hun mener at den lille babyen som er 3 år også skal hjem. Begge barna skal reise hjem til etter noe.
Mens barnevern og kommuneadvokaten endrer ingenting. Opprettholder adopsjon av føringen. Og grunnen for at adopsjon skal gjennomføres uten å prate foreldreansvaret er at mor vil fortsatt ikke ta inn over seg at omsorgen er overtatt. En mor som da er urettmessig betratt av sine barn, og som har fått dette bekreftet en sakkyndig rapport, hun blir da kritisert for at de ikke vil ta inn over seg at nå har ikke hun dette foreldreansvaret lenger. Dommen i tingretten var at akuttetaket var feil, fylkesnemnda tingrettens avgjørelse i 2012 var feil, det var feil i fylkesnemnda i 2014, og treåringen kom tilbake, og med den lille så mente man at det var så nær tilknytning og vært så lite sammen med mor at man på det tidspunktet ikke kunne sende han direkte tilbake. Men enig med sakkyndige er at mor alltid hadde vært en god mor. Så er det slik at fosterfamilier, jeg vet ikke om de ser det, det er utrolig bra at man har fosterfamilier. Det er utrolig bra at det er folk som tar vare på barna, og det er også bra at de blir glad i disse barna. Og kanskje kan man forstå at ikke de ønsker å levere tilbake til foreldre som har gitt en dårlig omsorg. Men i dette tilfellet så har det vist seg at mor hadde vært god mot barna hele tiden. Jeg tenkte det var viktig at barnevernstjenesten fortalte dette til fosterforeldrene, at de kunne vite det, at mor ikke var farlig, hverken for dem eller for barna. Men dette ville ikke barnevernstjenesten gjøre. De mente at dommen i tingretten var feil, de anket ikke, men opprettholdt det. Så det jeg gjorde da tok jeg dommen, og så tok jeg sakkyndigrapporten, sendte den til fosterhjemmet, for at de skulle vite, selvfølgelig var det viktig for samarbeid fremover og så videre. Jeg oppnådde ikke det jeg håpte på der. Det ble ikke tatt alvorlig i det hele tatt. Det ble bare tilbakevist, og barnevernet anmeldte meg da til tilsynsrådet for at det hadde brutt høyhetsplikten. Det hadde jeg selvfølgelig ikke hadde gjort. Det var selvfølgelig som da med mors ønske at jeg skulle gjøre det. Men det var Elisabeth Kremer, heter hun, enhetsleder i barnevernstjenesten Tromsø, det siste hun gjorde før hun måtte gå på dagen, på grunn av med hvilke kritikkverdige forhold som ble avdekket i Tromsø barnevern under hennes ledelse. Et eksempel til, det er en fembarnsfar på Nes, som kommer til Nes til slutt, det tror han angrer på. Han har omsorgen for fem barn fra 7 til 15 år. Mor fungerer ikke i det hele tatt, så det er far som gjør alt. I tillegg til far på fem barn, har far en voksen barn som han stod en annen ansvar for, som har gått bra med det. Frem til 2010 så var den faren i jobb, men da fikk han et slag. Han har ikke vært i jobb etter det, men så har det gått vare på barnet til beste evne. Det var mye kjærlighet hjemme, barn er veldig glad i faren, far er glad i barna, og har vært mye bra. Men også noe negativt. For eksempel hygiene. Det er en far som er redusert av slag, han har fem barn, to av dem med ADHD, så er det rot hjemme, og så er det litt dårlig tannhygiene. Men i stedet for å gå inn og rette opp dette da, med hjelpetiltak, så kritiserer man far, uten å jobbe videre med de gode tingene han har, men man tar bare det som er dårlig. Men det settes inn et hjelpetiltak hos at det slutter. Og det virker. Det er folk som er hjemme hos han. De hjelper han til å rydde. De gjør ikke noe sånt, men de skal lære han hvordan han skal gjøre dette. Men han har selvfølgelig dårlig økonomi også. Går på NAV, fem barn, så han må flytte. Og flytter til Nes kommune. Og når han selv finner hus og finner alt til barna, og flytter inn. Og da overføres barnevernssaken til Nes kommune. Og spørsmålet er om de vil fortsette dette hjelpetiltaket. Nei, sier de. De avslutter hjelpetiltaket. Og bestemmer seg for at det skal være en omsorgsovertakelse. De hadde altså ikke hatt saken i det hele tatt, mens andre barnevernstjenester hadde bestemt hjelpetiltak, trodde det virket, så det var de som kjente faren. Så er det slik at denne faren, han har aldri vært straffet, han kommer godt overens med skolen, læreren der, han kommer godt overens med de som er ledere på fritidsaktiviteter til barna, han kommer godt overens med naboer og det som er, utenom at han har uttalt seg kritisk i forbindelse med barnevernstjenesten, forbindelse med NAV og offentlig maktapparat. Og på grunn av dette da, så vurderer barnevernstjenesten at far kan reagere så sterkt på en omsorgsovertakelse,
at han kan være farlig for barnet, på grunn av at han har utsiktet at det er kritisk og lav, så da tar de et akuttetak. Og så henter de alle fem barna, så putter de nå inn på fem forskjellige fosterhjem, redd over hele landet, veldig lite kontakt med hverandre. Alle de fem fosterhjemmene så har man frikjøpt disse i ett år til å begynne med, for at de skal få tid til å ta seg av barna da. Mens far som hadde fem barn som har passet på alene med en NAV-inntekt, han fikk ingenting hjelp til å rydde inn. Det er mye alvorlig som skjer i norsk barnevern. Flott at det er noen som stiller opp. Lykke til. Hallo, hallo. Mitt navn er Oddvar Espegard. Velkommen alle sammen. Det vi hørte nå fra advokat Seland, det var veldig betegnende. Det er så ille med det de bedriver i barnevernet at det er ikke til å tro. Det er ikke det. Folk tror ikke på det. Kjære venner, kjære alle dere som kjemper mot dette dødbringende kriminelle barnevernet. Dere som har møtt opp her. Vi gir oss ikke før barnevernet er beseiret. Hva er det myndighetene driver med? Hva er det regjeringen tenker på? Det er så ubegripelig. Vi kan ikke begripe det. De terroriserer folket. Det er titusenvis i dette landet som frykter denne terrorbanden som kalles barnevernet. Og regjeringen lar dem bare holde på. Det er dette som er så kritikkverdig. En oppegående regjering lar da ikke terrorbander gå fritt i et land. Regjeringen har blod på sine hender. De er ikke uskyldige. De er ikke uskyldige. At barnevernet sier at de arbeider for barnas beste og vitterlig gjør det motsatte, det kommer vi aldri til å godta. For nå vet vi det. Barnevernet ødelegger, og de dreper. Noen med skade for livet, noen dør en tidlig død, og noen begår selvmord. Det høres kanskje rart ut for noen at barnevernet dreper, men bare gransk sakene, gransk statistikken, gransk forskningen omkring barnevernet. Og du vil se det selv. Klarer vi å ta dette inn over oss? I den grad at vi aldri gir oss før dødsmaskinen er knust til pinneved. Vi krever øyeblikkelig slutt på disse mordene. Og i dette vårt lovlige, rettmessige krav, så kommer vi til å gå langt. Regjeringsmedlemmer, om du heter Horne eller Solberg, om du heter Terning eller Trommald, dette kommer du aldri unna. Vi skal ta opp dette helt til du gir opp og forfølger oss, helt til du slutter å plage oss. Det er vår rett. Vi har retten på vår side. Vi har loven på vår side. Du gjør urett. Du bryter loven. Du er en morder. Du er en terrorist. Du bruker statsmakten til å plage, til å ødelegge. Du går ikke av veien for å drepe. Du må skynde deg før det blir for sent. Hva er det du har i hodet ditt? Skjønner du ikke alvoret? Barn som blir fjernet fra sine foreldre, de lider store smerter. Det tar skade på kropp og sjel.
og klarer seg som regel dårligere i livet enn sine jevnaldrende. Dette forteller statistikken og forskningen oss. Hvorfor må regjeringen absolutt være så korka dumme at de ikke kan innse fakta? Ganske enkle faktaopplysninger. Hva er det som driver disse spinngalne menneskene i regjeringen? Jeg skal si dere det. Det er penger og makt. Regjeringen og deres hjelpesmenn vil ha kontroll over oss. De vil herske. De vil knuge oss ned. Men da reiser vi oss, og vi kommer aldri til å gi oss på dette. Når de vil ha krig, så skal de få krig. Det er de som har valgt dette kjøret. De har selv gått inn på denne linjen. De sitter med alt ansvar på sine skuldre. Når denne krigen nå blir vunnet, når både barnevernet og politikere er overvunnet, når dere fine damer og herrer har tapt krigen, da er det vi som skal bestemme. Dere skal aldri få ha noe med barna våre å gjøre. Dere skal aldri få ansvar for barn og familier. Dere er ikke bare uskikket. Dere er noen kriminelle døgenikter, og hele verden skal få høre om volden dere utøver. Deres flotte politikk, deres flotte ideologi, skal kringkastes worldwide. Og verden skal ta avstand fra disse naive revene fra Norge. Bare vent og se. De vil ta avstand fra morderne fra Norge. Det norske folk har fortjent bedre enn å ha slike mennesker til å regjere over seg. Utlandet forstår dette, og de aksepterer ikke at den norske regjeringen driver med terror. Mens regjeringen derimot elsker terroristene og holder sin hånd over dem. Myndighetene, regjeringen, prøver også å sabotere oss. De prøver å hindre denne demonstrasjonen. For eksempel, det som er en av de viktigste lovene i grunnloven vår, nemlig å kunne si hva man mener, det prøver de på mange måter å stoppe. Jeg skal si dere, regjeringen er mer kriminell enn den verste statsborgeren her i landet. Barnevernet er Norges største og styggeste løgner. De sier de har et ordspråk. De vil barnas beste. Det hører vi om. Men i stedet så terroriserer de barna. Vi andre derimot som har vett i hodet, vi skjønner jo at det er noe annet som ligger bak. Myndigheten og regjeringen, de lyver, de vil noe annet enn å hjelpe barna. De er besatt av djevelens ideologi. For oss er dette så enkelt å forstå som at 2 + 2 = 4. Vi kommer aldri til å godta dette. Hva er barnevernet? Ingenting annet enn en plageånd. En regelrett plageånd. At ikke regjeringen klarer å ta dette innover seg. Det er helt uforståelig, men det skal komme til å koste dem dyrt. Regjeringens medlemmer vil bli holdt personlig ansvarlig. Dere har all skyld og alt ansvar for dette som nå kommer til å skje. Det blir drabelige ting.
De mener vel ikke at dere kommer ustraffet fra dette? Da er dere dumme, det må jeg si. Takk. Navnet mitt er Margaret Hender. Jeg er barnesykepleier, og har arbeidet med syke barn og familie i snart hele mitt voksne liv. Og jeg er mor til to barn, men har likevel aldri hatt med barnevern å gjøre. Og hva før er jeg her da? Jo, for 8 år siden las jeg en bok som heter Maktovergrep og justismord av Berit Åsheim. En bestemor som fortalte om da barnevernet fjernet den friske og sunne ettåringen fra mora. Jeg, som knappast hadde tenkt på barnevernet tidligere, fikk meg en øyeåpner som gjør at jeg kan ikke la være å stå her. Etter da boka så jeg at alarmerende mange er liknende historier. Og jeg har sett at barnevernet, som har vern i navnet sitt, er ingen verner. Men det har selv vært en stor trussel mot liv og helse til barna våre. Barnevernet har så uttalt mål å fjerne stadig flere barn fra heimene, og de gjør det. Men det er ikke de vanskjøtte barna de fjerner. Flesteparten av barna er friske og velfungerende, uten tegn på vanskjøtsel. Ja, men det kan ikke stemme, sier du. Det må være noe mer, ikke sant? Jo, for så vidt er det noe mer, men ikke det han skulle tro. For barnevernerne tror seg nemlig i stand til å vurdere hvem som er i stand til å fostre barn eller ikke. Så selv om barna for så vidt er det ok nå, i lag med foreldrene sine, mener jeg å se etter finmålinger om foreldre kan være en trussel for barna i fremtiden. Så gjør det akuttvedtak om fjerning, og påfører barna det største tapet et barn kan ha og få. Tap til foreldre, tap til søster, tap til besteforeldre, venner og alt de hører til. Det er over 50 år siden at helsevesenet forstod at foreldre lett være med når barna var innlagde på sykehus. Helsevesenet forstod da at sinne, fortvilinger og til slutt apatiet som barna viste der de lå alene i sykesenja, var tapsreaksjoner. Naturlige reaksjoner på tap til foreldre. Nå, 50 år senere, skiller barnevernet stadig flere barn fra familien sine. Og barnevernerne er stolte av det. Ida Sacha som Stavanger Aftenblad skrev om noe nyss, forteller om en jente som ble aggressiv først etter at barnevernet kom inn i bildet. I Munch et notat beskriver barnevernet barna de har fjernet så aggressive, fortvilet og deprimerte. Advokaten Sverre Kvilhaug sier at i alle de sakene han har vært inne i, så har han aldri opplevd at barnevernet har reflektert over om de selv kanskje kan ha skapt aggressive, fortvilte og deprimerte barn. Disse naturlige reaksjonene på tap av familien. Heimløse, lengtende og utrygge barn vet skadde barn. De vet sette tilbake i utvikling og vet hindre en normal og sunn utvikling. Barnevernerne, så raskere og raskere produserer disse heimløse barna. De kan ikke vite hva det vil si å høre til. I 10 år har de profilert seg for andre samfunnsinstitusjoner. Så helsestasjon, skole, sykehus, barne- og ungdomspsykiatri. I tillegg til barne- og ungdomsorganisasjoner. Så noen av dem melder fra til ved den minste uro over et barn. Mange har fulgt inn i oppmodingen, og de sitter igjen i sjokk over at barnevernet straks tømmer heimene for barn. I fjor brukte barnevernet svimlende 20 milliarder kroner. Så klart oss nå må spørre oss, hva er det som har gått så galt? Jo, hun Kari Kjellén, guruen i barnevernet, hun har lært studentene sine at 45%
Snart halvparten av barna våre er foreldre som ikke klarer å oppdra dem uten hjelp fra barnevernet. Hadde ikke dette vært en gedigen bløff, så ville det selvsagt bety at hele velferdssamfunnet vårt hadde ledet total havari. Men denne bløffen har kostet langt mer enn penger. De menneskelige kostnaderne er langt større. Likevel vil barnevernet ha mer penger, men det skal de ikke få. Det skal knipes kraftig inn, og de skal bare få sitte igjen med ansvaret for å hjelpe de virkelig vanskjøtte barna. Alle disse som de svikter i dag. Vi aksepterer ikke at barnevernet skal være inntrengere i livet til normalt fungerende familie. Den hjelper normalt fungerende familie trenger fra det offentlige. Finns det allerede institusjoner til å ta seg av, så helsestasjon, skole og sykehus. Og så mener jeg at vi må få på plass en husmorvikare. Til barnevernet har mist mesteparten tar de nåværende funksjonene, må å slutte å melde fra om annet enn sikker mannskjøtsel. Barnevernet er nå ikke bare et trugsmål mot de som er direkte involverte, men det undergrever i tillegg de viktige funksjonene som helsesøster og disse andre som skal yte oss tjeneste er. For ingen tar oss bør ta sjansen på å vise seg sårbare overfor hjelpere som er instruerte til å være angivere til barnevernet. Jeg kommer ikke på noen som er mindre troverdige, og som jeg vil åtvare mer imot, enn den som med makt kan fjerne 3 måneders gammel spedbarn fra brøstet til mora sin. Slike skal i alle fall ikke ha hand om barna våre. Og alle som er frarøvet barna sine, må nå få sett på sakene sine på nytt i en kvalifisert granskingskommisjon. Og alle barna som vil, må nå få komme hjem til familien sin. Til slutt. Sosiale medier har siste tida avslørt det indre livet på mødreheimene, der hundretals foreldre har vært tvinget inn. Og det kommer ut til de fleste uten barna sine. Dette er ikke mødreheima. Mødreheima skulle han tro derfor kan råd og hjelp om det var noe gale, slik oss alle trenger, så er mennesker med følelser. Disse heimene og familieinstitusjonene, eller hva de kaller seg, familiesentra, det er observasjonsinstitusjoner. Derfor tvilte og redde foreldre ble tvinget inn. Og det har vært det heldige der under trungsmål om at hvis du ikke vil, så tek oss barnet ditt her og nå. Dette kjenner oss igjen. Slik var taterne tvinget for bare få 10 år siden. Skillnaden er enast at taterne, de var tvangssteriliserte. Disse foreldre i dag ble ikke steriliserte. Men de får aldri lov til å stifte familie. Og som taterne ble de rutinemessig IQ-testet. Jeg vil åtvare på det sterkeste. Reis aldri til en mødreheim eller et familiesenter. Reis til utlandet, gå i dekning. Kjenn for barnet ditt blant mennesker som vil dere være. Takk. Jeg skulle si mer, men da uten brille. Her er en jente som heter Maria. Hun vil frem og si noe om de klassekammeraterne som hun ikke har lenger. Så barnevernet er til ikke. Vær så god, Maria. Jeg ønsker å si noen ord som jeg har holdt inni meg, som jeg har lyst til å dele med alle som sitter her i dag. Jeg har hatt en kjempegod venninne som ble tatt fra meg for 2 lange år siden. Da jeg først fikk vite dette, brøt jeg ut i tårer, men etterfølelsen var sterkt sinne. Så dette har jeg lyst til å si til alle
barnevernsarbeidere. Hvorfor? Hvorfor må dere ødelegge Hvorfor må dere ødelegge familier, vennskap og foreldre? Hvorfor må dere knuse tusenvis av hjerter hver eneste dag? Hvorfor må dere ødelegge masse av barn og foreldre? Dere knuste mitt hjerte ved å ta fra meg bestevenninna mi. Jeg hadde kjent henne nesten hele livet. Moren var og er helt uskyldig. Hun har ikke gjort noe galt. Dere tok venninna mi fra meg uten noe som helst grunn. Maria, du kjempeflink, veldig flink. Vår neste taler Jan Simonsen. Vær så god. Som jo, hvordan har vi snakket om Maria, er som vi er litt eldre pleide å si, som å hoppe etter Virkola. Det var rørende, Maria. Det var fint å høre på at du var villig til å fortelle oss dette. Tusen takk skal du ha. Hei, Morten Terning er statssekretær i Barne- og likestillingsdepartementet. Han er nummer to etter Solveig Horne. Og han har konstant vondt i magen. Han sa det etter demonstrasjonen her i fjor, at han fikk vondt i magen av demonstrantene. Han gjentok det til telegrambyrået AFP for et par uker siden. Fremdeles kan han ha vondt i magen. Han hadde vondt i magen av den usaklige kritikken av det norske barnevernet, sa statssekretæren. Det bør han ikke ha. Den usaklige kritikken er det bare til å lukke ørene for. Den trenger han ikke lytte til. Men det er den saklige kritikken av barnevernet, den bør han virkelig få vondt av. Han bør få vondt i magen av å vite at hundrevis av norske barn blir ødelagt av barnevernet hvert eneste år. I 2014 tok barnevernet 1600 barn fra deres foreldre. Det er 4-5 barn hver dag. I dag, i morgen, neste uke, måned etter måned. Mens vi har denne demonstrasjonen i Oslo i dag, så vil 4-5 norske barn miste sine foreldre til barnevernet. De blir stanset på vei hjem fra skolen av fremmede mennesker. De blir dyttet inn i fremmede menneskers biler. De blir kjørt til vilt fremmede mennesker hvor de blir oppbevart. De blir traumatisert, Kai Morten. Kanskje ødelagt for livet. Det er det du og din statsråd Solveig Horne burde få vondt i magen av. Det er barn som er tilbakelevert til sine foreldre, som sier de er redde hver gang det banker på døren. De frykter barnevernet. Det burde dere få magesjøa, Kai Morten Terning. Det er rundt jo i Kanada, til San Francisco i USA, til Bucharest i Romania og til den tekniske hovedstaden, Praha. Da jeg var ung tenåring, så gikk jeg i demonstrasjonstog mot menneskerettighetsbrudd i Tjekkoslovakia og Romania, i de kommunistiske diktaturene. I dag går tjekkere og rumenere i demonstrasjonstog mot menneskerettighetsbrudd i Norge, foretatt av det norske barnevernet. Jeg gikk i Praha sammen med 700 demonstranter over det berømte Karlsbroen. De ropte «Shame on Norway! Shame on Norway!» Barnevernet er blitt et skjellsord i hele verden. Norge er blitt skandalisert. Vårt omdømme som en sivilisert nasjon er i ferd med å bli ødelagt.
Det kan Morten og Solveig Horne bør få dere til å gå på do ganske ofte med mageskjeven deres. Da nytter det ikke å innkalle noen ambassadører og fortelle dem at det norske barnevernet er det beste i verden. Det hjelper ikke hvor mange ganger løgnen om at barnevernet bare tar barn fra foreldrene når det absolutt siste utvei gjentas. Når den internasjonale pressen fokuserer på saker som viser at det er direkte usant. Manglende omsorgsevne er det mest brukte argumentet fra barnevernet. Det er subjektiv vurdering av at foreldrene ikke er gode nok, ofte foretatt av inkompetente mennesker med alt for mye makt. Argumentet er ikke grov omsorg, tykk alvorlig ruse ved bruk vold eller mishandling, slik barnevernet og statsråden påstår når de snakker med utenlandske medier eller ambassadører. Så da er det vel veldig enkelt dette, Solveig. Du kan ordne dette. I stedet for å bli en upopulær barneminister, kan du bli populær. Det er bare å sende en instruks til barnevernet og be de følge opp den praksisen de selv sier de følger når de blir intervjuet av internasjonale medier. Og følge opp. De som ikke følger instruksen, er det bare en ting å gjøre med. Fjern disse menneskene fra den makten de ikke bør ha. Sørg for at de skaffer seg en annen jobb. Men hva har du gjort til nå, Solveig? Jeg hadde håpet fra mitt gamle parti, fra Jon Alvheims parti. Jeg håpet du faktisk ville ta tak i problemet og gjøre noe. I desember så lovte du i en pressemelding at nå var det handlekraft. Nå skulle man gjennomgå en rekke barnevernssaker og se på hva som var feil. Da tenkte jeg, ja vel, flott, det tar et par uker, og så kan man rette opp feilen etterpå. 5 måneder etterpå, så hadde Solveig Horne bestemt seg for hvem som skulle lese gjennom disse barnevernssakene. Det skulle være helsedirektoratet, helsetilsynet, unnskyld. 5 måneder tok det for å bestemme hvem som skulle gjøre jobben. Og nå sitter de vel i helsetilsynet da, og vurderer hvilke personer som skal gjøre jobben der, og det tar vel 5 måneder til. Kai Morten Terning sa jeg skrev i et brev til en person som spurte om dette, at hele saken ville ta 2 år. Om 2 år så er ikke Kai Morten Terning eller Solveig Horne lenger i det departementet. Dette er alt for sent, det er trenering. Tjekkerne ropte shame on over. De burde kanskje heller, Solveig, de burde kanskje heller opp shame on you, Solveig Horne. Shame on you! Shame on you! Shame on you, Solveig Horne! Shame on you! Shame on you! Shame on you! Shame on you! Solveig Horne, hører du barna som roper etter sine foreldre? Hører du smertene til barna? Hører du lengselen i sjelene deres? Hører du foreldrenes fortvilelse? Har du hjerte og hjerne? Så gjør noe nå! Takk for oppmerksomhet. God dag til alle som har kommet og står foran Stortinget i dag. God dag til alle som har blitt frarøvet sine barn i prosesser som ikke vedstår seg en rettsstat. God dag til alle som savner sine barn ved en smerte ingen kan måle, og langt færre kan bære. God dag til alle som lever et liksomliv, og knapt våger og orker å leve. God dag til alle som er foreldre, men som nekter deres rett til å være foreldre. God dag til alle som kjemper, som aldri kan la være å kjempe, som aldri kan la være å gjøre alt som står i deres makt, for å bringe deres barn tilbake til familien hvor de hører hjemme. God dag til alle dere som daglig blir tråkket på i telefonsamtaler, møter og brev fra barnevernet.
som gjentagende og gjentagende får vite hvor udugelige dere er, hvor skadelige dere er, hvor dårlige omsorgspersoner dere er. Ja, god dag til dere. Jeg beundrer dere med en voldsom intensitet. Dere som fortsatt står opp om morgenen, spiser frokost, går ut i den dagen som krever så mye av dere. Jeg beundrer dere som fortsatt har kraft i dere til å kjempe. Jeg beundrer dere som fortsatt tror på dere selv, som har nekta å la seg hjernevaske av barnevernet til å tro at dere er udugelige. Jeg beundrer dere som har krefter nok til å kreve tilbakeføring av deres barn, og som stolt står høyreist i fylkesnemnd og tingrett og hevder deres rett til å få være foreldre. Jeg ser alt for ofte den andre siden, de som gir opp. Når barna røves fra en, vil oftest en av to ting skje. Enten settes man i kampmodus og kjemper med nebb og klør for å få lov til å ha sine barn hos seg, eller så lar man seg knekke. Jeg har alt for ofte sett foreldre som gir opp. De legger seg ned og orker ikke å leve lenger. Enten tar de selvmord, eller så får de så store traumer at de ender opp på psykiatrisk sykehus. Alt for mange orker ikke lenger å være i yrkeslivet. Jeg har sett foreldre med gode og trygge jobber bli sykemeldte og aldri noen gang klare å komme seg ut i yrkeslivet igjen. Og jeg har fulgt utviklingen til mange barn som brått og voldsomt tas fra sine foreldre. Jeg har sett barn skrike ut sin fortvilelse, sitt hat mot barnevernet uten å bli hørt. Jeg har vært vitne til barn som flyttes fra beredskapshjem til fosterhjem, til institusjon til fosterhjem i en tilsynelatende evig runddans. En jente som til slutt som 17-åring ble tilbakeført til mor, hadde siden hun ble tatt som 13-åring til hun var 17, bodd i 16 forskjellige omsorgstiltak. Hun er nå fullstendig ødelagt. Hun startet tidlig med rus i barnevernets omsorg. Nå i dag så strever hun med å leve. Barnevernssystemet masseproduserer lidelse. De masseproduserer traumer, angst og bunnløs fortvilelse. Hvis en skulle måle kraften, energien i angsten som skapes, kunne man forsyne hele Oslo med strøm i flere år. Barnevernet er ikke i stand til å ta valg på samfunnets vegne. Det er ikke kvalifisert til å bære det store ansvaret, det største ansvaret som finnes. De er ikke kvalifisert til å bære det store ansvaret det er å finne svar på om Norges befolkning er gode nok foreldre. Barnevernet har fått sin sjanse. I 10 år har de vist at de ikke er oppgaven verdig. De har ikke nok innsikt. De har ikke nok omsorg. De har ikke nok empati. De har ikke de verktøy som skal til. Barnevernet har strøket i alle fag. De jukser på eksamen. De møter ikke opp i timen. De skulker over en lav sko. Vi har ikke tålmodighet med barnevernet lenger. Vi kan ikke ha mer tålmodighet med dem. Saken er for alvorlig til det. Vi kan ikke gi våre barn til barnevernet som utøver omsorgssvikt og maktmisbruk i alle landets kommuner, hvert eneste sekund, hvert eneste minutt, hver eneste time, hver eneste dag, hver eneste natt, hver eneste uke, hver eneste måned, hvert eneste år. Vi må ha noe nytt, hvor foreldre og barn tas på alvor. Noe nytt som er bygget rundt et sentrum av det biologiske prinsippet.
Det biologiske prinsipp skal ikke lenger være en floskel. Det skal være kjernen i hele barnevernet. Alt skal endres, og i den endringen er dere, kjære foreldre, i den endringen er dere selve fundamentet. Jeg vil aldri slutte å kjempe for dette, for dere og alle fornuftige krefter må settes inn på at denne kampen til slutt skal krones med seier. Takk for meg. Har vi Bjørk her? Bjørk, hør du på? Der er du. Da slipper vi til deg nå, synes jeg. Velkommen. Kjære alle sammen. Jeg heter Bjørg Ødegård. Jeg er fiolinist, og jeg underviser i fiolin ved kulturskolene i Hurum og Lier kommune. Jeg er mormor til en jente på 15 måneder som har bodd i fosterhjem i over ett år. Hun var ikke utsatt for omsorgssvikt, hverken vold eller andre dårlige ting, men barnevernet mente at det kunne bli et problem for mor en gang i fremtiden. Så da ble barnet tatt fra mor på Børresen barne- og familiesenter i Drammen på falsk grunnlag, nemlig det at en psykolog ved navn Skårdalsmo diktet opp noe så det skulle bli lettere å kidnappe barnet. Hun ble gitt bort til en dame som selv ikke kan få barn. Er sånt riktig? Nei, det er ikke det. Nei. Er det ikke typisk at når de ikke finner noe bekymringsverdig, så dikter de? Jeg som mormor, jeg må være et veldig farlig menneske. Jeg holdes unna mitt barnebarn. Jeg har ikke sett henne på over et år. Og kanskje får jeg aldri se henne igjen. Jeg føler meg kriminell. Jeg må jo være mye farligere jeg enn de som sitter på Ullersmo. For til og med i fengsler så er det sånne besøksrom der familier kan samles til høytider og så videre. Men i barnevernet så legges det opp til at barnet ikke må kjenne og føle nærhet til familien sin. Det hadde vært mye mer realt av Lier kommune å si meg opp i undervisningsstillingen min, siden de mener at jeg ikke kan få være sammen med barnebarnet mitt. Men andres barn, de er jeg sammen med mange timer hver dag. Så hvis de har noe å sette fingeren på, så får de si meg opp. Men det har de ikke gjort, feiginger. Jeg skal fortelle litt om min egen erfaring med barnevernet i Lier for noen år siden. Man tror nesten ikke at det er mulig å bli møtt med så mye arroganse og falskhet fra en offentlig etat. Jeg husker at jeg smilte og lo av dem. De er jo litt komiske også når du ser at de blir strammere og strammere i maska da. Du så ergerlig for dem at de ikke fikk taket på meg. Jeg skrev et brev til barnevernssjefen i Lier og sa hva jeg mente om dem. Men etter hvert så åpnet jeg ikke brev fra barnevernet lenger. Jeg bare rev de i stykker og kastet dem, for jeg orka ikke rett og slett. Det tærer enormt på helsa og kreftene å bli forfulgt av barnevernet. Jeg nekta å ha noe med dem å gjøre, udugelige amatører som de er. Dere kan jo tenke dere at jeg sto ikke særlig høyt i kurs hos barnevernet. Men så legde jeg også med kofferten ved siden av senga. Fluktplanen var klar. Utvandret fra Norge. Men det ble aldri noe vedtak på noen ting, heldigvis. Jeg involverte en advokat og en psykolog som formelig slo i bordet. Jeg glemmer aldri i et møte hvor psykologen min sa nei. Nei, sa hun. Og da ble det stille på den andre siden av bordet. Men barnevernet har tatt igjen på neste generasjon.
Vi fører en heksejakt på enslige mødre. Vi trenger psykiatere og psykologer og advokater som tør å slå i bordet og si nei. For meg er dette ordet nei et veldig vakkert ord. Noen må kjempe for andres rett, og noen må være de svakes bror også. Men dessverre, barnevernet og dommerne hører ikke på psykiatere. Og det at noen lyver, det er visst helt greit det. Systemet er pillråttent. Det stinker! De kan snakke om mafia i andre land. Men vi behøver ikke å gå nærmere enn til nærmeste barnevernkontor for å finne mafia. Jeg tenker veldig mye på de barna som nå er i fosterhjem eller institusjon, som ikke har fått lov til å bli kjent med sin ekte familie. Når de blir 18 år, og kanskje kastet på gata, ja, så står de der da, uten nære pårørende. De må jo føle seg som en løslatt straffange, uten at de har gjort noe galt. Nei, barnevernet har ikke noe med vern av barn å gjøre. Det er rart at politikerne våre ikke forstår det. Fosterforeldre gjør en jobb for penger. Men det er foreldre som elsker barna. Det er en stor forskjell. Jeg vil si litt om det udugelige barnevernet. Nå holdt jeg på å si ugudelige, men jeg mente udugelige. Det er der vennlighet og mildhet og godhet og profesjonalitet og etterrettelighet er helt fraværende. De har for lengst avslørt seg selv om hvor udugelige de er. Når man hører alle historiene, alt hva folk har opplevd med barnevernet, ja, da er det ikke mye igjen å rope hurra for. Den utdanningen de har, den er svak. Når en jobb er flere nummer for stor for et menneske, da kan det bli farlig. Og når noen blir plassert i en jobb som de ikke har kompetanse til å utføre, da er det farlig. Man skulle tro også at de drev med den der krystallkula på barnevernkontoret for å spå litt inn i fremtiden til folk. Eller om de spår i kort, hva vet jeg. For det kan jo hende at det kan bli et problem i fremtiden, så da må vi ta barna fra dere. Og det er dette vi finner oss ikke i! Nei! Nei! De opererer som spåmenn. De er synske og klarsynte. Eller skal vi si transynte? Jeg synes det er det de er. Og så opererer de som psykologer. Av verste sort. Sånne psykologer, vet dere, som er verdensmestre. De går psykiateren en høy gang. Og i retten så vender barnevernfolka det døve øret til når psykiater prater. For barnevernet vet jo så mye bedre. Og dommerne da, disse nikkedukkene, ja, de sitter jo der. De hører på barnevernet. Det er ikke noe annet enn tragisk. Og så opererer de som torturister. Ja, hvilket annet navn skal man da sette på det? Når vi hører om alt folk har måttet gjennomgå. Hitler er død, men Gestapo lever i beste velgående. I barnevernet og i politiet. Og det er alt dette i hvilken livs. Vi finner oss ikke i det. Politikerne er skygge. Og hvis de lukker øynene for all denne råttenskapen, da er det en unnlatelsessynd. Det er noe rivruskende galt i systemet. Derfor ønsker jeg barnevernet fjernet. Så barna kan flytte hjem. Og de hele mennesker igjen. Ære være alle dere som protesterer og kjemper for deres egne og for andres barn. Mist aldri motet.
Takk for meg. På mandag 30. mai så starter 4-12-saken mot Botnario-familien i fylkesnemnda. Og barnevernet i Nødstad har krevd å overta omsorgen for alle 5 barna i familien. Minstebarnet Ezekiel fikk komme hjem til foreldrene i februar, men barnevernet i Nødstad vil fremdeles ta han fra foreldrene. De andre barna har levd i foster- eller beredskapshjem i mer enn 6 måneder. Pikene, Naomi og Judita for seg, og guttene, Matai og Jon for seg. Også søsken splittes av barnevernet. Jeg har selv opplevd samme marerittet som familien Bonario. For min datter har blitt tatt 2 ganger akutt av barnevernet i bydel Vestre Aker. Første gangen i 2007, og siste gang i 2009. Hun lever i dag på fosterhjem på sperret adresse i England. Og det er mer enn 6 år siden jeg fikk treffe henne. Brevene jeg sender blir lest av barnevernet i Vestre Aker, og vi får ikke snakke med hverandre på telefon. Også elektronisk kontakt er strengt forbudt. Jeg vil bli innlagt et nytt besøksforbud om jeg skulle prøve å kontakte min datter. Og denne våren har jeg på nytt bedt om å få treffe henne. For det har gått 1 år siden siste realitetsbehandling i Oslo tingrett, der vi tapte på dissens. Datteren min sender meg brev og små ting som hun lager selv av polymer clay. Jeg får også bilder av henne, og det har gått 7 år siden barnevernet tok henne. Og i Bibelen står det at du skal ettergi all gjeld hvert 7. år. 5. Mosebok, kapittel 15, 1. vers. Og jeg håper at jeg en gang kan få ettergitt min gjeld til barnevernet, for den må jo være stor. I avisen Dagen står det i dag om Harriet Tubman, en tidligere slave som levde på 1800-tallet. Harriet Tubman var antislaveriaktivist, og hun vil erstatte slaveeieren Andrew Jackson på den nye 20-dollarseddelen. Hun var kristen og hjalp slaver å flykte fra plantasjene i sørstatene. Antibarnevernebevegelsen kan sammenlignes med den verdensomspennende antislaveribevegelsen. For det er brutt på menneskerettighetene å ta barna fra foreldrene uten at det er nødvendig. Jeg viser til EMK artikkel 8. Og også slaveri er forbudt i henhold til EMK artikkel 4. I Tyskland blir ikke avgjørelser fra den norske fylkesnemnda godkjent av myndighetene. Hubert Skabel klarte å få sine 4 barn tilbake etter at de tyske myndigheter underkjente nemndas avgjørelse og foretok egen vurdering. Tysk barnevern mente omsorgen var god nok, og Skabel-barna er tilbake hos sine foreldre i Tyskland. Måtte det samme skje med Bonario-barna. Norge har en streng barnevernslov som gir barnevernet vide fullmakter. Barna kan tas utelukkende på grunn av foreldrenes manglende foreldreferdigheter. Det er de sakkyndige som erklærer foreldrene som usikret. Jeg har selv fått pseudodiagnosen varig svekkede omsorgsevner. Kriteriene er høyst subjektive. De har blant annet anført at jeg lot barnet sette opp klistremerket på en vegg, og jeg skal også ha servert sjokoladekuler. Dette er alvorlig omsorgssvikt i de sakkyndiges øyne. Barnevernsloven paragraf 4-12 bokstav A, annet alternativ om emosjonell omsorgssvikt, er den mest misbrukte lovbestemmelsen som jeg mener bør fjernes. Den overlater alt for mye til barnevernets skjønn. Alt fra trynefaktor til foreldrenes kristne oppdragelse av barna kan kalles for manglende kontakt og trygghet, og kvalifisere til omsorgsovertagelse. Anklager om seksuelle overgrep, i henhold til barnevernloven, paragraf 4-12 bokstav C,
gjøres til emosjonell omsorgssvikt i henhold til bokstav A, dersom straffesaken mot foreldrene skulle bli henlagt av politiet. Barnevernet har mange verktøy i verktøykassen sin, og mulighetene for å ta barna fra foreldrene er legio. Ved å kaste frem mistanke mot foreldrene, klarer barnevernet å overbevise retten. Foreldrenes advokat kjenner ikke syndromer som failure to thrive, og i retten er det hverken opptak av lyd eller bilde. Ingenting lar seg etterprøve. Det er ingen som stenograferer, bare dommeren som skriver og klistrer og limer fra tidligere dommer. Tiltalte i straffesaker har langt bedre rettssikkerhet enn barn og foreldre. Når dommen kommer, er den som hugget i stein. I praksis er det umulig å få omgjort en uriktig rettsavgjørelse. Fosterhjem koster milliarder. Det hadde vært mye bedre å spare. Mye å spare på bedre rettssikkerhet for barn og foreldre. Jeg håper Bonario-barna løslates fra den langvarige frihetsberøvelsen. Barna har sagt de vil hjem til foreldrene, som åpenbart er godt skikket til å ivareta barna. Men barnevernet hører sjelden på barn som sier de vil hjem. Min datter, Victoria Sofie, sa hun ville hjem til mamma på voksenkollen, men hun måtte bli med fostermor tilbake til fosterhjemmet i Sandefjord. Knappe 3 år gammel var hun i dommeravhør, men Oslo tingrett vil ikke høre på henne, og hun må bruke fostermor og saksbehandler som talerør. Hun burde ha partsrettigheter, men i Norge er ikke barna part i egen sak før de fyller 15 år. Og barnevernet har sagt de ikke vil la meg få treffe henne før hun fyller 18 år. I barnefordelingssaker snakker barna direkte til dommeren, som spør dem hvor de vil bo. Det er barnevernet som snakker for barna som tvinges til å bo i fosterhjem. Ordningen er ment å beskytte barna, men den virker mot sin hensikt. For barnets lille stemme blir ikke hørt. Takk for meg. Neste mann er Åge Simonsen. Han er bror av Jan, som var her i sted. Men han snakker med sin egen stemme. Meg og min tvillingbror Jan, som har fått appell tidligere i dag, fikk ris på baken da vi var barn. Men det gikk bra. Det gikk bra. Takket være at barnevernet ikke grep inn. Vi hadde verdens snilleste foreldre. Det har sikkert barna i Naustdal også. Men den familien av barnevernet bestemt seg for å ødelegge. Behandlingen av denne familien er ikke spesiell, men typisk for et system med menneskelig behandling av barn og foreldre. Her er et eksempel. En ung mor kontakter sosialkontoret fordi hun vil ha hjelp til å betale en lysregning. Hun hadde eneansvaret for et barn. Hun var, som så mange andre, plaget av angstproblemer. Skilt fra sin mann på grunn av mishandling. Sosialkontoret spør om hun ikke er slitsom for en alenemor. Mor bekrefter dette, og hun får tilbud om hjelp til å plassere barn i barnehagen. Hun tar imot tilbudet. Barnevernet har nå fått interesse for moren. Hva med hjemmehjelp? Moren mener hun ikke trenger dette, men barnevernet presser på. En dag, om hjemmehjelpen var på besøk, fikk moren et angstanfall. Barnevernet lurte nå på om hun var blitt gal og var i stand til å ta vare på et barn. Moren ble syket ned, og etter en tid la hun seg frivillig etter påtrykk fra barnevernet inn på en psykiatrisk institusjon. Mens moren var innlagt på klinikken, ved en oppsøkt av barnevernet som ville ha henne til å skrive under på et papir. Det dreide seg om at barnet var bortplassert inntil hun var frisk. Moren følte seg frisk og skulle skrive seg ut og skrev derfor under.
Når hun så kom ut av klinikken og ville ha barnet tilbake, sa barnevernet nei. Hun hadde skrevet under på at de kunne beholde barnet til hun var frisk. Og det ville gå mange, mange år før hun var kvitt angstproblemene sine. Moren resignerte. Hun fikk for selv besøke barnet 4 ganger i uken. Etter en stund sa barnevernet at 4 ganger i uken var alt for mye. Barnet ble urolig når moren fikk besøke barnet så ofte. Det måtte kuttes kraftig ned. En uke etter ble moren funnet død i sin leilighet. Dette er bare et eksempel på hvordan norske barnevern fungerer i dag, og hvilke tragedier som følger i deres fotspor. Senest i dag fikk vi en e-mail om en mor som burde ha vært her og demonstrert i dag, men som ikke har den muligheten lenger fordi hun har tatt sitt eget liv. Barnevernet blir opplært til uetisk atferd. I læreboken til den berømte barnevernspedagogen Kari Kelén står det at det er viktig å frustrere foreldrene for å sjekke ut hvilken frustrasjonsterskel de har. Ettersom barnevernet kurator læres opp til bevisst å provosere klienten, er det en klart definert målsetting å gjøre disse frustrerte. Er det all grunn til å ha tiltro til klienter som forteller om slike alvorlige provokasjoner fra barnevernskuratere og andre i systemet? Lav frustrasjonsterskel blir kalt for en belastningsfaktor. Andre belastningsfaktorer kan være angst- og depresjonsproblem, dårlig økonomi, for tidlig fødsel, dårlig boforhold og lav selvfølelse. Det er summen av disse såkalte belastningsfaktorene som avgjør om barnevernet tar barn. Og dette er alvorlig. For når en person blir redusert på summen av personens belastningsfaktorer, da er vi på farlige ideologiske veier. Og da er det også forståelig når den tjekkiske presidenten sammenligner norsk barnevern med nazistenes Lebensborn-politikk. Barnevernsutredningen er basert på synsing og liten grad på fakta. Rettssikkerheten er undergravd av dårlig saksbehandling og uetterrettelighet i saksdokument. Når barnevernet får en bekymringsmelding, setter de opp en hypotese om at noe er galt. Deretter leter man bevisst etter alt som kan bekrefte denne hypotesen, og overser alt som avkrefter hypotesen. En balansert vurdering ses så godt som aldri. Åpenbar sladder som ikke kan etterprøves forekommer i mange rapporter. Eksempelvis, tante mente å høre. Dette baserer seg på hva en har hørt fra andre foreldre. Av andre feil og mangler i barnevernssaker undersøkt, tegner det har gjennomgått, kan nevnes kognitive forvrengninger, underslag av viktige faktorer, hypoteser og tolkninger, dekontekstualisering, manglende konsistens, glidninger i teksten, selvmotsigelser, sitatfusk og manipulerende språk. Konkrete feil kan forekomme også. Eksempelvis skrev en lege i en epikrise om et par 1 centimeter store hudavskapninger nær anus, som skyldes avløpen hudodermi, som betyr litt av avføring. Det ble i barnevernsdokumentene til store blå merker på rumpa. Barnevernets gjentatte påstand om at omsorgsovertakelser kun skjer dersom det er dokumentert omsorgssvikt, er ikke korrekt. Undertegnede har lest et betydelig antall saker. De aller, aller fleste er begrunnet med påstander om at foreldrene har svak omsorgsevne, slik at de en gang i fremtiden kan tenkes å oppstå en omsorgssvikt situasjon. Det er svært få undersøkelser viser 7% av alle saker som er begrunnet med at barnet selv mener at de har det vondt eller vanskelig. Barnas rettigheter må ivaretas.
Men barnevernet slik det fungerer i dag har utviklet seg til et system hvor alt for mange barn og foreldre blir utsatt for ødeleggende og traumatiserende belastninger. Slik kan det ikke fortsette. Overgrepet noe barn og foreldre må stanse. Demonstrasjonene vil fortsette og systemet er endret. Og det er slutt på barnevernets overgrep og ødeleggelse av barn og foreldre. Jeg har lyst til å få opp Alf Magne Henriksen og Oddvar Espegard. Hvor er Oddvar? Jeg skal bare gjøre det. Hvor er Oddvar? Han står der oppe i svart bukse og blå skjorte. Skal vi se. Jeg har ikke tenkt å rope så mye. Dere kan bli gå og hente han, er du snill. For det er noe som jeg vet om, som er veldig, veldig viktig. Hvor mange av dere er på Facebook? Skal vi se. Hvor mange hender har vi oppe nå? Det er nesten alle hendene. Og da skal dere vite at den gruppa som heter Vi som vil ha barnevernet fjernet, den har Alf Magne. Der er han. Den har han startet. Ja. Han er en kjemperessurs. Og så har vi Ola Espegard. Oddvar, unnskyld. Ja. Og de kjører som et veldig godt team. Og det er veldig bra. Det de har gjort er veldig vågalt. Og det er å sende et brev til Erna Solberg sin regjering. Og i det brevet så krever de at barna som barnevernet, jeg kaller det statsbarn, har tatt, de skal tilbakeføres til sine foreldre. Hva synes du om det? Det som er viktig nå, videre en strategi, det er at de trenger støtte. De trenger støtte. Og det brevet nå, det er saksbehandlet på statsministerens kontor, og så er det filtrert ned til barne- og likestillingsdepartementet. Der ligger det, med to saksbehandler. Det vi har gjort nå er å forberede alle dere kan være med på det brevet. Men da må dere undertegne med fullt navn og adresse, fødselsnummer hvis dere har det, og underskrift. Det er et sted der borte. De som spør deg hvor Oddvar var, der kan dere gå og gjøre det, ellers så har jeg flere ark. Og det oppfordrer jeg deres veldig sterkt å gjøre, for de hulene der nå, de ligger veldig langt ute på høy. Mange takk til Grete Fro for den. Mange takk. Mange takk. Nei, nå ble det litt dårlig, Julia. Nå har ikke jeg tenkt å si så mye mer, for jeg tror alle er sliten og trøtte. Dette er en sånn veldig emosjonell opplevelse. Det er så trist å se at så mange lider. Det er så vondt, og det er så veldig unødvendig. Og jeg skal ikke stå og tvære på det, for jeg tenker at alle begynner å bli slitne. Men jeg ønsker så inderlig at alle skriver under på det brevet og det kravet. Kan vi få til det, så er det bare dagen veldig glad for mitt vedkommende. Da er jeg mye roligere inni meg, for nå er jeg veldig bekymret for Alf Magne og Oddvar. Hei, hei. First of all, I just want to remind everyone, please help out Shop a Balloon if they represent for the children that are not at home with their families. My name is Chris. I'm from Australia. I've lived in Norway for 8 years. I have a son that's 4 years old and lives 10 minutes away from me that I don't get to see. I come to Norway for love. I met a Norwegian in Australia
We fell deeply in love. I chased her back here. I proposed. We got married. We had many great years together and were blessed with a beautiful son named Bastion. As they do, our marriage didn't work out, and now that woman I once loved basically has kidnapped my son. In this country as a father, I have no rights. Irrelevant of being a foreigner or not, but that doesn't help. The Barnavana will not help me. They feel there is no reason to involve themselves. They tell me they are only here to protect the rights of the children, except the right of sambar, or visitation. Yet they do nothing but deny the children's rights by doing nothing, like in my situation. Or the other extreme, by forcing themselves into the lives of loving families, separating children from their parents, their siblings, to be taken away by force by the police, often being drugged to calm them down, taken away like criminals and leaving destroyed families in their wake. I've been allowed to see my son for about 5 minutes in almost the last 18 months. I have a Samvar Avtala, a custody agreement, that allows me to see my son every second weekend, but that hasn't been the case for a very long time. I went to the police for help and was told to get a lawyer. I went to almost every lawyer in my town and was met with the same response at almost every single place. As I was working part-time, I was not entitled to free RETS help, or legal aid as the English-speaking community know it. I was told I would need around 100,000 kroner, and it may be more. I was told that once I had paid at least 50,000 kroner, then they would begin the paperwork and actually put a pen to paper. So without the money for a lawyer, after the nasty divorce that left me with next to nothing, there was nothing I could do. It states in Norsk Loven, Capital 6, Samvarsrett, paragraph 42, and Barnas sin rett til samvar. Barna har rett med samvar med begge foreldre. That means all children have the right to have both parents in their lives, basically. Unfortunately, that doesn't seem to be the case. The police refuse to acknowledge or uphold that particular law in this case. The Barnavana, the so-called Children's Protective Services, refuse to acknowledge that particular right of the children, which means the mother can do whatever she chooses. That means she can deny visitation, phone calls, time together at Christmas and birthdays, Father's Day. But as fathers without pockets full of money, there is nothing we can do about it because the laws are so far behind the times. That is until, as a father, the sadness from not seeing such a special and important part of our lives starts to affect us to the point where you find yourself without a job. So this fantastic system will allow you now, as an unemployed and saddened father, the luxurious amount of 19 hours of free legal help to fight the battle of a lifetime to simply be allowed in your child's life. So many people take the simple things like telling your child you love them, giving them a hug or a kiss, having the ability to let them know you haven't forgotten them, for granted. As a father that has had the terrible misfortune of having to bury two of my children, I must say that this is truly much worse, to have to go through a situation like this, where you have to carry on every day like things are normal, not knowing, wondering, waiting, and just hoping that everything will work out, but never getting to see the child you love so dear. So many of us out here today have to deal with this pain and heartache on a daily basis. Yet we still have to carry on with normal life, while not knowing how or where our children are. Let me tell you that it takes some real strength. So you folks out there that are going through this, don't underestimate yourself. This is harder than having to bury your children. But this is unacceptable in this day and age. In a country as well off as Norway, how can this go on? How can the politicians of this great country keep turning a blind eye to the atrocities that are being committed on a daily basis? As I said, I'm a father that has gone through every parent's worst nightmare, twice. It's not something that any parent should have to go through. It's not something I would wish upon my worst enemy. But the Barnavan is causing this exact feeling on about 240 parents every single day. Every single year. I asked the awful question once, how many children die within the Barnavana system every year? I was absolutely horrified to hear the answer. Approximately 120 children die
every year under care within the Barnevana system. Seriously, please, take a moment to truly comprehend those figures. This is the equivalent of maybe two school buses or perhaps four or five classrooms of children every single year. This is one of the most horrific and disturbing things I have ever heard. I'm sorry to put this like this, but I feel it's important for the Norwegian people to truly comprehend this situation. It's almost double the amount of children that was killed at Utøya. Take a moment to think about that. Every year. It's as simple as this. Something has to change. The entire EU has recently changed their laws to protect the rights of children by introducing the 50-50 custody agreement upon divorce. As we say in Norway, knock and knock. Enough is enough. We say to Norway, it's time to wake up. It's time to see what's really going on. It's time to hear the people. We are not standing here alone. Have a look around you. We're here in numbers, standing as one. Not only that, but the whole world is watching. And for what? Because we, the people, standing together as one, today united around the world, beg you to do what is right. Give the children their rights and their parents. Give the children of Norway a real future. Please, politicians of Norway, hear the people. Your Royal Highness, King Harald, King of Norway, you are a father. As a father and a king, how can you allow these atrocities to happen in your magnificent country? The children deserve better. We say to Norway, it's time to climb out of the Stone Ages when it comes to these archaic family laws that cause so many families heartache, pain and loss. It's time to make a drastic change to the way this country tears apart families with physical force from the police and the drugging of children as they're being torn from the arms of their loving parents. It's time to join the modern world. You were elected by the people. So how about it's time you start listening to the people? I love my son with all my heart, and I'll keep fighting for his rights and the rights of all children in Norway to have both parents in their life and to make a change so this so-called children's protective services called the Barnevana. How many more children must die before someone says that's enough? Thank you for your time. Thank you for being here. I fight this battle for you, Bastion. I love you and I miss you, buddy. Nå står det to ting på programmet. Først skal vi ha ballongslipp. Vi slipper en ballong for hvert barn som vi tenker på, som er blitt tatt av barnevernet. Og etter det så blir det en sang. Syng med for alle som vil. Det er sangen da, syng med. Now the shout out all to hear. Break the silence, stop the violence. Love stronger than our deepest fear. Children are taken, hearts are breaking. God is counting every tear. But there are one thing to remind us. All is where we ought to be. Ok, det var en sang som er brukt mye og som vil bli brukt, og den lærer vi oss, og mange har lært den. Bjørn Erik, er vi klare? Er vi klare for å slippe? Ja vel, da teller jeg til den tiden. Ja, jeg teller til tre, ok? En,
3! En veldig fin markering, og hjertelig takk skal dere ha, vi er med dere. Det er mye smerte, det er mye vondt, men vi står sammen. Vi har stått sammen i dag, og vi har støtte fra veldig mange. Mange takk til Marianne Skånland, som har hjulpet oss gjennom dagen. Mange takk skal du ha. Vi gir oss ikke. Vi gir oss aldri. Det er budskapet vi sender ut. Og vær så snill, ta de etter 2 minutter for å skrive ut. De underskriftene trenger jeg, så jeg sover på natta. For nå gjør ikke jeg det. Jeg er så bekymret for at man er. Nå har jeg en ting å si. På bordet her borte står det fremdeles flere kartonger med appelsin og eplesaft og alt mulig sånn. Kom og få en papirkopp med det før dere går. Det er gratis. Det er mitt bidrag. Ja. Men underskriften er først.